Per-Egil Ege, du har jo vært med I dette gamet en stund, og kjenner stoffskiftesykdommen fra mange år tilbake. Kan du kanskje si litt om hvordan du tenker utviklingen har vært de siste årene? Den har vært alt for langsom, fordi det var veldig vanskelig da jeg blåste I fløyta for 30 år siden, for dem å innrømme at dette var utilstrekkelig. Og da jeg fattet jo mot etter at jeg skrev en bok som heter «Og så må du ikke stille spørsmål», jeg fortalte historien om en kones sykdom som var veldig nær ved å koste henne livet. Og det var svært dramatisk år I familien. Og da holdt legeforeningen et møte hvor de sa at her det en del kunnskaper som må utbygges og forbedres, kunnskapsnivået må høynes, og det bruker vi tidsskrift for den norske legeforeningen til. Og der ble det trykt en serie artikler, og de var ganske gode, gjennomgående. Og jeg overvurderte den beslutningen, for jeg tror at nå vi I mål. Men det som skjedde var at de som da indirekte ble kritisert for å ha feilutdannet også mange generasjoner norske leger, og det faktisk dekning for å hevde det, og det trist. Både for pasientene og for legene. For leger vil jo gjerne være I stand til å hjelpe folk. Det var et så stort prestisjenederlag for dem. De måtte jo da indirekte innrømme at vi har feilet I 20-30 år. Og det var for sterkt for dem. Så de fikk sabotert den snuoperasjonen. Og det fører til at sånn som Jo Inge fortalte da, at når han kommer til en lege med diffuse symptomer og prøvesvar som for 30 år siden ville ha ført til at han var blitt tatt under behandling og fått medisinering med en gang, så sier de det noe de har funnet opp, at han har en latent lavt stoffskifte, han skal ikke ha medisinering. Det I mellomstadiet mellom galskap og lovbrudd å behandle folk på den måten. Og det av de ting som jeg føler meg litt nedtrykt over etter 30 år etter at jeg begynte. Men så det kommet litt oppmuntrende ting da, også med den nye formannen I Norsk endokrinologisk forening som sier at nå må man flytte fokus fra prøvesvarene til pasienten. Det var det jeg sa da min kone ble svært syk, men hadde helt normale, I anførselstegn, prøvesvar. Og da ble jeg omtrent slått I hodet, altså, for det var ikke mulig å være syk når man hadde normale prøver. Jeg sa at men altså, hvis man har et kart, og det ikke stemmer med terrenget, da kan det hende at det kartet som feil, og at terrenget riktig. Nei, det var ikke sant. Fordi du har jo vært en kritisk stemme I noen år nå. Og da kan det også være interessant å spørre deg, hva tenker du det første som vi skal velge en ting som må forbedres nå raskest mulig? Hva vil det være? Kunnskapsnivået blant legene. Det som poenget at det må bli en bedre innsikt I det at stoffskifteproblemer veldig besværlige for pasienten, og det er en uhyre komplisert medisinsk materie.